Det er utrolig kjipt. Ofte er det sånn at i lagidrett er man kanskje litt mer skånet enn i en del andre idretter. Jeg sier ikke at det ikke er doping i håndball, men det er jo ingen som liker juks, sier hun til VG. I sommer testet 3 av Russlands spillere i junior-EM positivt på meldonium. Blant dem er stortalentet Antonina Skorobogatchenko, som for 1 år siden spilte EM mot Bredal Oftedal Co. I Sverige Russland-sjef Jevgenij Trefilovs mangeårige samarbeidspartner, Vjacheslav Kirilenko, trente U19-jentene som tok sølv under mesterskapet i Slovenia. Fikk du med deg? Dette er Stine Bredal Oftedals nye liv. Han har som juniortrener løftet frem den nye russiske generasjonen med spillere som Anna Vjakajreva og Andarja Dmitrieva, som er det russiske VM-lagets største stjerner. I Tyskland fremstår russerne som den aller største utfordrerne til favoritten Norge. Vi vil konkurrere på rettferdige og ordentlige prinsipper, og da synes jeg at det er veldig, veldig kjipt å høre, sier Stine Bredal Oftedal om den russiske trippelsaken. Her kan du bli med på Allé VGS 10-intervjuer under håndballjentenes pressetreff onsdag. Russerne satte i høst i gang en intern gransking av saken. Den ble koordinert av sportsministeriet og visestatsminister sjef for VM i fotball, Vitalij Mutko, mannen IOC tirsdag utelukket fra OL på livstid. Husker du denne? Selvfølgelig er det doping i russisk håndball. En menneskelig feil kan være årsaken til de positive dopingprøvene, sa Mutko til Airsport i september. Stine Bredal Oftedal fikk beskjeden om den russiske OL-utestengningen rett før Norges kamp mot Polen tirsdag kveld. Jeg må ærlig innrømme at da jeg hørte det fikk jeg et lite stikk i hjertet. Det er synd for det uskyldige som ikke får vært med. Men det virker som det har vært mye systematisk, og det er det jeg nødt til å rydde opp i, mener landslagskapteinen. Les VG-analysen, Norge har en dopingbefengt hovedutfordrer. Hun presiserer, jeg beskylder selvfølgelig ikke det håndballaget vi spilte mot i OL-semifinalen for å være dopet. Men det har vært veldig mye rundt en nasjon. Det er veldig trist at det går så langt at man må utestenge noen, men da er det også kanskje en grunn til det og på sin plass. Russerne viste veldig god form da de satte på plass det ekstremt godt trente norske håndballjenter etter ekstraomganger i Rio for 15 måneder siden. Tapet er den verste skuffelsen Stine Bredal Oftedal og håndballjentene har opplevd i nyere tid. Før OL i Brasil sto laget i fare for å bli utestengt, men ble til slutt klarert for OL-deltagelse etter en prosess i det internasjonale håndballforbundet. Doping er trist, sier Katrine Lunde, som er hjemme i Norge igjen etter 2 år for den russiske klubben Rostov Don. Keeperen understreker at hun ikke har lest media og fått satt seg inn i utelukkelsen fra vinter-OL. Herrems dobbeltseier, jublet aller mest for kjæresten. Jeg kan ikke si noe annet enn at også det er veldig trist. Jeg kan for egen del ikke si annet enn at vi ble testet flere ganger da vi spilte med Rostov Don ute i Europa. Det synes jeg er betryggende.